Ærede landsmøte. Jeg stolt av å være FRP-er. Jeg stolt av å være her blant venner som setter enkeltindividene foran systemene. Jeg stolt av å være liberalist, og jeg stolt av å tilhøre en bevegelse som har større tiltro til det enkelte menneske enn til politikere og byråkrater. Ja, jeg har faktisk større tiltro til hvert enkelt individ i Norge enn jeg har til denne sal. For hvert enkelt individ vet selv best hvordan deres liv bør styres. Og derfor bør denne lokalvalgkampen handle om ideologi. Vi bør fokusere på det. Vi bør sette enkeltmennesket i førersetet. Vi skal kjempe mot formynderne blant politikere og byråkrater. Alle de som ønsker å nekte foreldrene å bestemme hvilke skole barna deres skal gå på. Alle de formynderne som ønsker å nekte en innbygger å bygge en veranda eller gjerde på sin egen eiendom. De formynderne som ønsker å frata de eldre valgfriheten ved at de ikke selv skal få velge hvilke hjemmehjelp eller sykehjem de ønsker å benytte. Dette er bare noen eksempler på hvordan formynderstaten vil nekte enkeltindividene å ta sine selvstendige valg. Så er det landsmøtet. Skal vi kunne gi den friheten tilbake til innbyggerne som vi snakker så mye om, så må vi i stor grad fokusere på økonomien. Og som jeg innledde med, så har jeg større tiltro til enkeltindividene enn jeg har til politikerne. Derfor er jeg for eksempel en sterk motstander av at politikere skal ta mine skattepenger og putte de inn i et kulturråd, for så å gi meg noe såkalt kultur tilbake. Og på samme måte som jeg har en stor tiltro til hvert enkelt menneske, har jeg samtidig en stor tiltro til næringslivet, og at de selv vet best hvordan verdier skapes, og det vet de langt bedre enn politikere. Og derfor er jeg like skeptisk om det er snakk om såkalte næringsfond, som jeg er til kulturråd. Jeg er mot at politikere skal bruke innbyggernes penger til å leke kapitalister. La heller forbrukerne selv avgjøre hvor de ønsker å legge igjen sine bedrifter, og la markedet i større grad styre seg selv. Og skal vi få til dette, få redusert skatter og avgifter, mange områder vi må fokusere hardt på, redusere byråkratiet, innføre ja-stempelet, og selvfølgelig la da folk få beholde mer av sine egne penger. Da gir vi innbyggerne tilbake valgfriheten til å bestemme over sine egne penger. Og denne kampen står vi dessverre relativt alene om. Jeg fulgte med på Høyres landsmøte og hørte stortingsrepresentant Torbjørn Røe Isaksen. Han mente at det var politisk ukorrekt å snakke om skattelettelser i Høyre. Det er synd, men da er jeg i hvert fall glad for at i denne sal er det motsatt. Her er det politisk ukorrekt å ikke snakke om skattelettelser. Så kjære landsmøte, skal vi få redusert skattene og avgiftene, er vi avhengig av å ta de tøffe prioriteringene, stå opp for konkurranseutsetting, deregulere, avbyråkratisere, men sist men ikke minst, våge å sette grenser for politikk, hva skattebetalernes penger skal brukes til, hva som er en politikers jobb. Vi må begrense, vi må tydeliggjøre. For kjære landsmøte, la oss vise at vi har større tro på enkeltindividene enn systemene. Tusen takk.